Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av FIFA 16 og karrieremodus med Bayern 04 eller Bayer Leverkusen. Vi nærmer oss slutten på den serien her, men aller først så har vi et overgangsvindu. Og det kan bli veldig spennende. Jeg har fått veldig mange tips av dere, og jeg tenker det at det siste overgangsvinduet her skal basically være deres. Så jeg skal bare se gjennom alle kommentarene som kom inn på forrige video, og så sjekke... Oi, sorry. Og sjekke litt ut av de spillerne, og muligens at vi kjøper alle sammen, eller noen av dem. Men jeg skal ikke styre så veldig mye i det overgangsvinduet her, så vi setter rett og slett bare i gang med en gang. Jeg vet ikke om det blir så veldig mange kamper, muligens det blir én, og jeg vet ikke om en gang om jeg kommer til å spille den eller simulere den. Men vi begynner i hvert fall å søke etter spillere her. Og så, aller først, så har vi Daniel Handeland som skriver «Kjøp Varan». Og Varan har jeg veldig lyst på. Det spørs bare om ikke vi har ventet for lenge. Han har da gått til Arsenal, står det. Nyankommet fra Real Madrid for 51 millioner. Det er veldig mye. Han er da 85 i rating. Vi har 36. Og hvis vi må da velge en spiller, så burde jo det vært Toprak da, muligens. Han føler seg truet, tydeligvis. Ok. Hvor mye har vi oppi da? Vet du hva? Vi senker den ned til 30 og Toprak. Se hva de sier til det. Det er en god deal, hadde jeg syns. Men vi får nå se. Og det spørs om ikke vi får den i det hele tatt da. Hvis han har nyankommet, så er det ikke sikkert de vil gi slipp på han. Men vi hopper i hvert fall videre til neste. Kai Øyestad, som sier kjøp Charlie Musonda. Og han tok en titt på, han så faktisk ganske god ut, hvis jeg klarer å skrive navnet hans riktig. Musonda. Han her. Fra Chelsea. Han skal da tydeligvis ha... Oi. Han skal da tydeligvis ha 5 stjerner weak foot og skills, og det er jo egentlig utrolig bra. Så, hvis vi kan legge inn et bud på 3 millioner, det tror jeg ble lite. Skal vi prøve 6? Da bruker vi opp egentlig resten av det som vi ga for varann da. Men vi legger inn dealen der i hvert fall. Så vi får se hva de sier til 6 millioner. Og så fra Elias Bendiksen så har vi Kovalenko. Jeg håper jeg sa det navnet riktig. Kovalenko, det må nok være han. Og han skal da sies å ha mye potensiale, så vi kan jo gå etter han nå. Vi prøver å slenge inn 6 millioner på han også. Vi må nok velge mellom mange av spillerne her. Det er nok sikkert. Men vi ser i hvert fall hva de fleste sier til 6 millioner. Så har vi Bastian Christensen som skriver kjøp Basur. Enda en midtbanespiller, og han her er jo fra Ajax, og Ajax er kjent for å lage stjernespillere. Så vi slenger på med enda en 6 millioner. Vi må egentlig bare se hva de sier til det når vi bare slenger det ut. Og så får vi se hva de svarer. Og så er det Chrisander Agnli, jeg tror det siste ble bedre, men du får skrive i kommentarfeltet om du ser på meg sånn navnet riktig. Jeg håper virkelig jeg gjorde det. Beklager hvis jeg sa det feil. Han skriver da Depay eller Stirling, Gaia og Fabinho. Stirling og Depay tror jeg ikke blir noe, for angrepet vårt er ganske så ok. Og så har vi da Gaia og Fabinho. Jeg vet hvem Gaia er, men jeg må egentlig ta en sjekk på Fabinho. Og Gaia kan være en god signering også. Ja, det her blir lett, Fabinho. Det er nok ikke noen av de, for de var ganske... Enten en venstre midt eller høyre bekk. Jeg lurer på om det er han du mener. Men jeg skal sjekke hva han andre unge het. Hva ble det? Fabinho. Han, hvem er det? Nei, det er nok ikke han. Det tror jeg ikke. Så vi kan jo legge inn et bud på han høyre bekken. Han her. Se hva de sier til det, selv om vi har, eller vi har Hector Bellerin, kom jeg på nå. Og jeg tror ikke vi skal gå til en annen høyrebekk da. Så vi går for Gaia i stedet for. Jose Gaia. Mye potensiale på han, så uten tvil en spiller jeg har lyst på.
Og det jeg tenker vi kan gjøre med han her, det er å gi Wendel og muligens 3 millioner. Vi prøver bare å slenge det ut der. Og så har vi neste og siste. Nico FIFA Beast skriver Company og Schneiderlin. Og jeg tenker egentlig vi kan prøve å gå til begge, men det skal mye til for at vi får de. Men det samme gjelder jo egentlig han Varan da. Så det spørs. Company begynner å bli gammel også, så hva er det vi eventuelt kan gjøre på den dealen her da? Ta, muligens. Hva er han verdt? 9, cirka 10. Og hvis vi slenger på 13, vi bare prøver folkens. Vi må se hva de sier til det. Og så siste dealen som ligger ute, det er da Schneiderlin. Schneiderlin, ok, veldig bra første forsøk. Ikke noen der, skal vi se, Morgan Schneiderlin. Han begynner faktisk å bli ganske gammel på den karrieremodusen her, så det er ikke helt bra. Men har vi noen midtbanespillere som vi kan gi bort? Vi må da muligens, han Kruse har ikke vært så mye nemlig. Har vi noen andre som har vært en del av? Oi, hvorfor har han vært så mye? SOM 78 rate da. Ok. Skal vi prøve oss på, hvis vi gir den dealen der til dem da. Sånn, da har vi lagt inn alle. Og så simulerer vi litt fremover, og så ser vi om vi får noe svar fra noen av de. Bare passe på at vi ikke har noe annet her, så vi kan få en helt clean. Vi fjerner de. Sånn. Så da kan inboxen være helt clean til vi får noen svar. Ok, vi har allerede fått inn en... Det var litt billig. Kan du gi oss en million? Jeg skal ikke ta noe mer enn en million. Men ok, hvis de kan gi oss en million, så skal de få Boenich. Skal vi se... Shakhtar har mottatt et bud på 14 millioner fra Atletico Bilbao på Viktor Kovalenko. Ok. Ikke der. Bud som har lagt inn. Kovalenko. Oi, vi har lagt inn litt lite på den vi. Skal vi øke den til... Vi gir 14 vi jo, og ser hva det sier. Oi, jeg må kanskje fjerne de som er liggende her, og se på den siste vi har der også. Ok, jeg bestemte meg for å bli. Jeg vil takke deg for at du har vært tålmodig for all støtten din. Synd at vi har noen deal på, eller deal på gang med deg da. Det var dumt. Jaja. Bud på Halilovic. Vi kan få ekstremt mye penger fra Halilovic. Men jeg vet at han langt ifra har nådd sitt fulle potensiale. Så han skal ikke forlate klubben enda. Og det sto oppe der, og mellom 50 og 60 millioner så har de en sjanse til å bite på det. Det er veldig mye. Ta har også lyst til å få mer lønn, så vi kan jo fikse det da. Skal ikke gå rundt og være fattig. Skal vi se da. Der var han. 35. Kontrakten er for lang. Hvorfor i all verden klager du på lønna di? Oi, sant. Ok, jeg har blitt informert på at Shakhtar har akseptert et bud på, du har fortsatt tid til å legge inn. Vi la inn på 14, så de bør jo helst godta våre også. Arsenal. Vi er ikke interessert i spilleren, og vi ga topprakk. Hva om vi i stedet for prøver ta... Og samme pris. Jeg vet at det er litt mindre penger, men muligens at de har lyst på han i stedet for. Chelsea godtar på Mosonda, muligens at vi ga litt for mye for han. Jeg håper ikke det. Basor, han er for verdifull for dem. Men det ser nå muligens ut som Varane-dealen ikke går gjennom. Og da har jo vi mulighet til å gå gjennom... Hvem var det? Det er vel kanskje på mislykket da. Nei, ok.
Er den ikke på lista her, eller var det jeg som tenkte feil nå? Det var basord. Og... Ligger den her, uten at jeg ser den? Nei, det gjør den ikke. Må vi gå og finne på nytt igjen? Jeg er sikker på at hvis vi gir litt mer penger, så kan han komme til oss. Basord. Vi ga 6. Vi kan prøve oss på 10 i stedet for. For da har vi litt å leke med hvis varandelen ikke går gjennom. Selv om jeg skulle ønske han gjorde det. Men jeg tror vi er litt for sent ute til å kjøpe varan. Ok. Tilbudet var for lavt. Selv om vi er interessert. Hvis du øker penger... Ok. De vil ha 26 og Vendel. Det er veldig mye. Dere kan få 15 og Vendel hvis dere skal være såpass. Men jeg tror ikke jeg har lyst til å gi så veldig mye mer enn det. De er ikke interessert i spilleren heller. Men hva om vi prøver å bytte det rundt da? At de her får topprakk, og så prøver de å gi ta til hverandre. Så vi prøver den dealen der også. Men... Mosonda, jeg lurer på om 6 millioner var litt drøyt, jeg. Han kan være en sporadisk førstelagsspiller. Og så kan han få litt mer lønn, 17. Sånn. Vi prøver det. Han må jo nesten godta den. Den er mye bedre deal enn det han har med Chelsea akkurat nå. Men jeg lurer jo på om 6 millioner var litt drøyt også. Vi får se. Campbell, 20 millioner. Og vi er på vei til å få inn flere midtbanespillere. Gi meg 22, så får dere, så skal dere få han. Kruse. Han er egentlig ganske misfornøyd i klubben som det står. Gi meg 3,5, så skal dere få han. Må alltid pushe dem litt høyere, vet du. Prøve å få så mye penger som mulig ut av dette her. Jeg er villig til å gi 900. Vet du hva? Jeg godtar det. Han var veldig glad for å bli i klubben, men han kommer ikke til å få noen spilletid uansett. Shakhtar godtar på Kovalenko, da. Det er bra. Han skal ha en god del penger hans, sier de. Han er avgjørende førstelagsspiller på Shakhtar. Det spørs om han godtar å være rotasjonsspiller på Bayer også. Vi får se. Vi gir den i hvert fall dealen og ser hvor vi havner den. Schneidlin. De er ikke interessert i spilleren. Pengebeløpet er ikke nok. Vi ga han der, ja. Har vi noen andre? Nei, vi har ikke det heller. Vi har ikke noen andre. Yushchenko gjør det dårlig. Det er ikke helt bra. Schneiderlin hadde jo vært en god spiller. Men de har da ikke lyst på han. Hva om vi prøver å gi Kruse og 16? Se hva de sier til det. Ja, det var den dealen der. Yes. Jeg tror vi kan komme igjennom med noe av dette her, altså. Ramos. Gi meg det han er verdt, så skal dere få han. Og så kommer han på Dybala her, så jeg. 60 millioner. Tenk om vi både hadde solgt Halilovic og Dybala. Våre to stjernespillere. Og så Felipe Anderson også, da. Og Bellarabi. Vi hadde jo... hadde rent inn med penger, for å si det mildt. Det hadde faktisk vært utrolig stilig å prøve å bare solgte alle de fire, og så prøve å kjøpe Ronaldo og hele gjengen. Men sånn seriøst liksom, jeg tror vi slenger ut en Pogba-deal her, ja. Gi meg 100, så får dere Dybala. Det står da at hvis jeg sier 75, så har de en sjanse til å gå på. Så det er jo faktisk... Kovalenko bestemte seg for å gå til Atletico Bilbao. Ok. Så Kovalenko valgte Bilbao i stedet for. Skjønner at det er spennende å spille i den spanske ligaen. Mosonda godtar, så da er han inne i klubben. Ny midtbanespiller. Herlig. Basur.
Fortsatt ikke. Ligger han på lista her? Jeg skjønner ikke hvor han blir av, jeg. Vi må inn og legge ned et nytt bud på han. De godtok jaggu meg den her, de. Det er ikke dumt. Han vil ha en lønn på 100. Han skal få det. Og han kommer til å være en avgjørende førstelagsspiller. Så han får en bedre deal hos oss enn det han gjør hos Valencia, uten tvil. Nei, Kompany blir et longshot, så det må vi ikke satse på. Men jeg har veldig lyst på Basor også. Basor kan være en god spiller, ja, han ligger allerede her. Men hva gjør vi? Hva var den forrige dealen vi la inn? Det vet jeg ikke. Skal vi bare prøve å sende inn 20? Det er veldig mye. Men vi prøver på 20. Se hva det sier. Jeg har lyst til å gjøre meg ferdig med disse dealene her før vi avslutter, så jeg tror nok ikke det blir noen kamp i denne episoden her. Jeg er ikke interessert i spilleren. Nei. Varan heller går ikke. Schneidlin, nei. Det var da voldsomt da. Og Leipzig fikk ikke han, ok. Jeg tror vi, ja, vet du hva, de skal få Kruse for det. Det er helt greit. Og Stoke, de godtok den på Campbell, så det er bra. Det er veldig bra. Vi skal kanskje ta en liten treningsøkt bare da. Det kan være en god deal. 51, vi sier samme. Gi oss 100 millioner, så skal dere få... Det her er jo en motstanderklubb også, så da må dere gi oss 110. Bare for å være vrange. Halilovic. Sorry. Han... egentlig både Halilovic og Dybala har ikke nådd sitt fulle potensial enda. Så... Dybala er også en toppscorer i ligaen, det så jeg før jeg startet av også. Tottenham var villig til å gi 64 millioner for Dybala. Det er store penger. Men vi velger å ikke gå igjennom med det. Og så tar vi en liten treningsøkt i stedet for. Beklager hvis dere hører den bjeffingen utenfor. Jeg vet ikke om dere hører det, men forhåpentligvis så gjør dere ikke det. Til Hjelman så alle også, de kan få en trening. Eller, Halilovic bør heller få det egentlig, for han vil ha opp i rating. Og Bellerin også, for han kan lett gå opp nå. Så vi simulerer den treningsøkta der, forhåpentligvis så blir det noe bra resultater. Felipe Andersen gjorde det veldig bra, og går opp i ballkontroll og dribling. Så det er ikke dumt. Men vi fortsetter. Ajax, Basor, nå godtok de den. Det var jaggu meg på tide, for vi ga ekstreme mengder. Ja, han får litt over, bare fordi vi skal være snille. Så kommer han til å få samme rolle som det han har i Ajax. Kontraktstilbud. Han vil ikke... Han sier at han kanskje kan bli overtalt. Du skal få 115. 4 år, og du kommer til å være en avgjørende førstelagsspiller. Rent burbonus får han ikke, fordi det kan fort bli dyrt, selv om vi pleier å slippe inn. Det der var... Beklager. Dere får ikke Ramos. Ok. Spillet solgt. Oi, se på den pricetaggen Dortmund legger inn på Dybala nå. 84 millioner. Det er helt sinnssykt. 84 millioner. Men nei, vet du hva? De får den ikke uansett. Jeg ville bare, egentlig bare se hvor mye de var villige til å gi. Kruse er solgt, og Kevin Campbell er solgt. Ok. Vi gjør litt av hvert i det overgangsvinduet her også. Halilovic, igjen, vi skal ikke selge deg. Og Tielemans, jeg har store forhåpninger til han, så vi skal ikke selge han. Ok, vi fortsetter. Jeg håper på Basor, ja, altså.
Og apropos, så godtar han. Og der, folkens, har vi signert basord. Var det vår første deal som gikk gjennom i dag? Det lurer jeg faktisk på om det var. Skal vi inn i spillestallen og ta en kjapp titt? Dybala, Felipe Andersen og Bellarabi, Tielemann, Talilovic, Ali, Wendel, Toprak, Zuma og Bellerin og Areola i mål. Keeper har vi ikke tenkt på, og vi ville jo ha ny keeper. Det var dumt. Jo, Mosunda har vi fått igjen. Så vi gjør rett og slett sånn. Og basord inn der. Ja. Så da har vi en to nye midtbanespillere inn. Brandt blir jo. Vi må nesten se hvordan det går med den siste dealen. Siste dealen vi har ute, det er vel på... hva heter den? Gaia, takk skal du ha. Avslått igjen. Hva sier du til 130 da? Avgjørende, 4 år. Han må jo nesten godta det. Men jeg kan kanskje bli overtalt. Skriveren. Så vi prøver vi. Vi skal ikke gi opp enda. Jeg skal forresten ta en ny treningsøkt. Zuma, dessverre. Har foråpninger for han nå, og han kan gro mye høyere, det vet jeg. På min egen karrieremodus så har han oppe i 85 rating nå. Det er veldig ok, for å være ærlig. Vi bare kopierer den samme som sist gang. Og tusen takk for at dere lærte meg det i kommentarfeltet, det visste jeg faktisk ikke. Og Felipe Andersen gjør det veldig bra nå, og det digger jeg. De andre gjorde det ikke like bra. Og nå kommer det en kamp av folkens, så vi er nesten bare nødt til å avslutte nå. Bud på Paulo Dybala fra hvem? Inter. 55 millioner. Dybala er en høy spiller i verdi. Det er ingen tvil om det. Men folkens, en keeper vi kan legge inn et bud på. Jeg tenker Ter Stegen muligens. Med mindre han har... Nei, han er fortsatt hos Barcelona. Oi, vi forhørte oss vi. Jeg vet ikke om vi kan gi så mye som 20. Men jeg tror nok de vil ha mye mer enn det, for å være ærlig. Vi skulle ha gitt Areola også. Uff, ja ja. Og så tenker jeg vi bare slenger inn enda en. Og det blir da Jan Oblak. Så vi bare slenger inn en deal på de. Tror vi tar samme på han, men vi slenger inn Areola samtidig. Så ser vi hva de sier til det. Og hvis Ter Stegen ikke godtar, så prøver vi bare å legge til Areola og se hva de sier til det. Og så eventuelt ta det derifra. Men da simulerer vi frem til den kampen her, se hva som kommer. Igjen avslått av Gaia. Og gaven denne gangen her er 130. Skal vi være så drøye at vi gir 150? 4 år. Skal han... Nei, vet du hva? Vi setter den ned til 140, og så får den 5%. 4 år og avgjørende. Hvordan kan man si nei til en sånn kontrakt? Oi, sann. 40 millioner for Ter Stegen. Kresic har lyst til å spille. Det er fullt forståelig det. Så, vet du hva? Jeg tror vi bare bytter han ut med en gang. Så skal han få lov til å spille den neste kampen. Og så skal vi gi basord en start. Og det samme skal vi med Mosunda. Og jeg tror 6 millioner for Mosunda var en drøy deal også, folkens. Det skal jeg ære innrømme. Men da, folkens, det var da muligens nest siste eller tredje siste episode av den karrieremodusen her. Så jeg gjorde et par deals nå, og så får dere bare komme flere om dere ønsker det. Vi begynner å få litt lite penger, men hvis dere vil ha sånne deals hvor jeg gir en spiller for en annen pluss litt penger, det kan muligens gå. Så gjerne skriv det, hvilken spiller dere ønsker skal bort, og hvem som skal inn da på en måte. Selv om vi har en god del penger fortsatt nå. For vi fikk jo solgt 2 spillere. Så yes, kom med deres forslag, og så legg inn en like på videoen hvis du likte videoen. Kommenter gjerne, som jeg sa, spiller, og hvem som jeg skal gi bort for den spilleren.
Og så noen keeper-dealer også, fordi jeg vet ikke om noen av hverken Jan Oblak-dealene eller Marc-André Ter Stegen går gjennom. Så gjerne kommer flere forslag der, og så hvis dere ikke har det fra før, så setter jeg så utrolig stor pris på om dere abonnerer på kanalen. Skriv lampe i kommentarfeltet. Vi tar en randulje da, og tar et sånt ord helt på slutten. Hvis dere skriver det i kommentarfeltet, så vet jeg at dere følger med veldig lenge. Så yes, folkens. Da har jeg snakket alt for lenge, og holdt på litt for lenge nå. Så jeg håper dere liker denne typen karrieremodus-videoer også. Så prekes vi i neste video, eller faktisk stream som blir på onsdag, så følg med da. Yes, da prekes vi. Ha det bra. I seek you out, flay you out.